Ok, så jeg skal lage en støpform av toppen her. Ok, så det er bare den her. Så det jeg trenger, det egentlig er to surfaces. En surface som går rett gjennom der den skal deles, og det er da cirka akkurat der. Og en surface som er inni i plastskallet. Ok, la oss starte med den surfacen som går inni gjennom skallet. Og plasttykkelsen er 1,8, eller 3D-print-tykkelsen, så da tar vi 1,8 på 2. Og det første jeg gjør, det er å roll it back helt til den er bare så enkel som den var etter jeg lagde den som en form. Så jeg er helt tilbake hit, og så kan jeg da velge det her. Og så kan jeg ta en surface og offset. Og da er distant er da plastic thickness. Del på 2. Da går den feil vei, så kan jeg i tillegg da skrive minus. Der. Og da har jeg fått en body som da ligger 0,9 millimeter innenfor. Og så for å holde oversikten, så lager jeg en mappe som heter Tool, og så legger jeg da den surfacen inn der. Og nå skal jeg da roll it all the way back. Og lage den andre surfacen, delingslinje. Noen sekunder til nå, så er alt klart bra. Neste skritt er å lage en surface, som er den som skal splitte denne verktøyet i 2 deler. Og da skal jeg lage den ut fra splitt. Så jeg har lyst til å... Dette er den jeg brukt for å splitte formen originalt, men jeg skal flytte den litt for at den skal treffe rett på radiusen da. Ok, så... For å se det litt bedre, så tar jeg på en section analysis. Og kan jeg bare skru på den her, for jeg har jo det fra før. Og så skal jeg da velge den her, og så offset. Offset surface. Og hvis jeg nå går inn i right, så skal jeg kunne se det her ganske greit. Til å treffe akkurat der den her står normalt på loddrett da. Det trenger ikke være 100% nøyaktig, men at vi går et skritt videre for at den ikke er her. Da får vi veldig mye undercut i den formen. Så vi setter den på 0,6, cirka sånn. Den her også flyttes inn da i tools, ikke sant? Da har vi kommet til det steget at vi skal lage denne verktøyet. Så jeg tar ny new component. Sånn. Og så ut fra den her, så kan jeg da kopiere ut det jeg trenger. Og det jeg trenger da, det er den bodyen, og så de 2 bodyene her. Copy. Der, og så OK. Da skal de ligge under bodies. Ja, det gjør de der. Og så det jeg trenger å gjøre, det er å tegne denne blokken. Ok, så topp. Så det er bare en firkant. Men den skal være en sånn cirka 2 centimeter større da. Så kan jeg gå over til Ctrl 7 for å se inni.
det ser bra ut. 50 da. Ok. Så har vi denne her. Og det første vi skal gjøre da, det er jo da å, skal vi se, jeg kan kalle den plast. Og så dele den her inn i 2 deler. Så jeg kan ta den sånn, og så kjøre en split body. Body to split er den. Splitting tool, det er den offsetten, split offsetten. Skal vi se, en gang til. Der. Ok, prøv en til da. Split, body to split. Body to split er den, splitting tool er den. Extend, ok. Da har den blitt 2 deler, og så er den øverste, den skal også splittes med denne her formen da. Altså den der, ikke sant? Den enkle. Så jeg kan ta den, og splitte med den. Så split. Den. Splitting tool er den. Ok. Da kan vi se på den gang. Da har vi det. Hvilke solide bodder har vi nå? Plastikkbiten er den her. Og disse to da skal jo da settes sammen igjen. Ok, så da har vi, dette her er jo da bunn. Dette er topp. Så hvis vi begynner med bunnen en gang nå, så skal vi da ta plastikkbiten minus den. Ok, så jeg velger bunn. Den blir da som target, og tool, det er den. Og så ta minus. Keep. Ok. Det er i grove trekk den formen på undersiden. Så gjør vi det samme på oversiden her. Den blir jo da enklere. Så har vi da topp. Minus plastikkdelen. Minus plastikkdelen der. Keep tool. Ok. Og da ser vi da at da har vi disse to. Vi kan ta en analyse. Da ser vi at de er solide, ligger helt tett inntil hverandre her, og lager da et hulrom som gir rom for denne plassen skal støpes inn. Sånn som det. Altså noen ganger når man gjør dette her, så vil det komme noen feil i formen, og hos meg nå så har den her måtte kuttet ut 3 sånne biter som dette, og da gjelder det å bare finne ut, ok, hvor er det de bitene hører til? Er det toppdelen her? Det er da altså ikke. De skal høre til der da. Så da kjører man en combine da. Da velger jeg den her først. Combine. Keep tools. Og da velger jeg combine mot den da, slik at den beholder det navnet. Hvis ikke så hadde den blitt hetende topp. Og det siste vi skal gjøre nå, det er å lage noen mer tekniske ting på denne underdelen her. Så da begynner jeg en skisse i undersiden, og så skrur jeg på Ctrl 7 for å se hva som er inni her.
Så jeg har lyst til å sette et punkt for injection-stedet, og da tenker jeg cirka her blir fint. Jeg har ikke lyst til å sette inn en ribbe, men et eller annet sted der. Så den sprer seg utover i formen på en jevn måte da. Og så har jeg lyst til å tegne noen sirkler som er utpresser. Cirka 10. Fortsette med utpress her også. Og så i tillegg til det så har jeg lyst til å ta noen hull gjennom formen som på en måte selve verktøyet da, for å holde verktøyet på plass. Ok, så da har jeg tegnet den sketsjen. Jeg kan ta hjemme bodies, så kan vi se hva som er der. Så det er sirkler, og så er det dette punktet der da. Ok, finish sketch. Så det jeg begynner med, da kan jeg ta den her, og så kan jeg ta et hull. Det hullet kan være, la oss si, 8 millimeter. Skal vi se, 8 millimeter der. Og så går det da opp gjennom formen, og så litt ut da. La oss si 60 grader. Det er cirka sånn et sprøytestopphull ser ut da. Ok, hjem til sketsjen, tilbake. Og så vil jeg ta disse her, og så de kan gå hull gjennom begge to. Så alle disse 4 hull gjennom hele. Ok. Og så siste gang så vil jeg ta de her, og dette her er jo da disse utpressene mine. Så, ok. Jeg trykker sånn da. Det er greit, gjennom sånn. Men denne gangen så er det bare bunn det skal gå gjennom. Og det skal også være en thin feature. Så da kan den være på ganske tynn, så 0,1 millimeter. Ok. Og da er det den her som er bunn, og alle disse her er utpress. Og da kan man i tillegg da altså posere den her litt, sånn at det blir tydeligere da hvordan det blir når man jobber med formen. Når det gjelder toppen her, så har jeg lyst til å flytte den litt mer unna. Så jeg tenkte egentlig å flytte den på den måten her. Sånn som det. Og så tror jeg faktisk at jeg skal legge den her i forkant sånn. Kanskje til og med lage enda en til. Ok, så da kan man posere litt.
også lage en rendring for å visualisere dette her. Ok, så jeg poserte dem litt grann, og min erfaring er at hvis jeg rendrer det med helt vanlig stål, så er det nesten ikke mulig å se hva som skjer her, for det er så blankt, og det er så mye refleksjoner. Så det jeg liker å gjøre, det er også lage en satin steel, og så sette roughnessen litt opp. Da får man en ting som er et sted mellom plast og stål, som gjør at den oppleves som stål, men allikevel er litt lettere også å lese formen da. Og så er det å rendre ut da. Så trengs det bare en liten justering i Photoshop for at den her skal brukes rett i rapporten. Og da er det jo fjerning av bakgrunnen, så at den blir helt hvit, så at den står fint på siden. Jeg vil også tatt en liten justering av fargene på det her, for at det var litt mørk denne stålformen her da.